17. mai har jo fått rykte på seg for å være korpsmusikken sin høytidsdag, men det også folkemusikkens dag. Det jo helt typisk å gå i bunad og spille fele, eller lange leik. Men Knut, det ikke alle i folkemusikkmiljøet som fornøyd med å bli hentet fram en gang i året. Nei, så folkemusikken den hører hjemme i kor eneste dag. Så det ikke kun som nasjonal relikvie en gang i året med dreg fram folkemusikkinstrumentet. Du redaktør i Spellemannsbladet og har slått et slag for litt mer mediefokus på folkemusikkmiljøet. Ja. Du fire ganger Norges meister i lange leik på landskapleiken. Men du ikke særlig kjent for å være i Norges toppen på dette vakre instrumentet. Det oss journalister som ikke gir dere oppmerksomhet til det noe galt med, eller det folkemusikkmiljøet som gammelt og stivbeint? Nå ikke noen profesjonell utøver, men det jeg tror nok det handler veldig mye, det litt todelt her. Altså, folkemusikerne selv har kanskje ikke vært flinke nok til å tenke mediestrategisk, men det nok en god del stereotype oppfatninger i norske redaksjoner med om hva norsk folkemusikk for noe. Så det nok en jobb å gjøre også jo mediefolk. Ja. Nå var det jo vi som ringte dere, og ikke dere som ringte oss til å komme hit i dag. Men du og tvillingbror din Ole og Camilla Granlien skal framføre en vise skreven av en gammel tjurad. Ja, Jess Bårdsen, han var brukt over ganske land. Men han skrev en fin vise. Jeg beilede en gang en pike så skjønn, og den skal møte han nå. Apropos kvinner, mens Knut setter seg, apropos kvinnehistorier, Agnes og Kamarien, velkommen ut i friluft. Tusen takk. Fire stive timer i boksen, hvordan gikk det? Det tror jeg, håper jeg gikk bra. Ja, det får jo andre kanskje bedømme. Karl-Marie, toget her ferdig, men toget har på ingen måte gått for deg som har gått glipp av det. Å nei da, for har du gått glipp av noe, eller du ønsker å se noe om igjen, så kan du skru på NRK1 klokka 19.30. Der får du høydepunktene i reprise fra 19.30 til klokka 20.30. Og om ikke det nok, så kan du også gå inn på nettsidene våre. Vi avslutter her fra det kongelige norske slott med kjærlekslivet til gjest Bårdsen. Visa hans, sogningen, tjuen og utbryter kongen som vi kjenner som, visa hans blir framført av brødrene Ole og Knut, Åstad Bråten og Camilla Granlien. Takk for oss. Jeg beilet en gang til en pike så skjønn. Hun var meg så kjær, og hun hørte min bønn. Vi lovet gjensidig med hånd og med munn, hinande natt elske til sildigste stund. Da blev jeg så glad ut i hjerte og hud. De salige timer jeg minnes ennu. Skjønt årene gange i evighetsdrøm, og jeg er oppvåknet av yndigste drøm. Farvel da, min venn, og forglem ikke meg, ti aldri i verden forglemmer jeg deg. Før jeg tar tilbake mitt løfte og ed, før faller vel stjerner fra himmelen ned. La di da da di ra ra di ra ra di ra, la di da.